komme oss ut, så er det, i dag er det fint vær. Ja, ta det. Arbeidet som KUP gjør er midt i hjertet av det vi i banken brenner for. Og som er viktig for å gjøre byen til et bedre sted å bo, som er hovedformålet med våre gavemidler og skillingsfondet. Det at vi i KUP har fått denne bussen som vi bare kaller skillingen, gir oss mulighet til å reise ut med ungdommene på en helt ny måte. Det at vi kan reise på helgeturer, ferieturer og ikke minst gruppekvelder i ukedagene. Og så er det det der fellesskapet som oppstår i bussen og de gode samtalene når vi alle kan være sammen i denne 17-seteren. Og fantastisk buss å kjøre, ny og god, og ingen har bulka den ennå.